God morgen alle sammen. Velkommen til Dokumentradio. Det er torsdag 18. januar. Dette er Christian Skau med mikrofonen her, og jeg har med meg Erling Martinsen i dag. Velkommen, Erling. Ja, takk skal du ha, Christian. God morgen. Nå er det jo sånn at vi følger alle sammen med på nyhetene, og vi forsøker å holde både oss selv og vårt publikum så oppdatert på de viktigste tingene som vi kan. Men en ting vi kanskje ikke gjør så mye som vi burde, da, og som vi ikke tenker så mye over, det er altså det er uhyre individuelt hvordan hver og en av oss, både blant oss i Dokument og leserne, seerne, lytterne, bearbeider dem i sitt stille sinn. Altså vi ser jo alt vi opplever og tar inn av nyheter mot et bakteppe av kunnskap, men også av verdier. Så jeg tenkte jeg skulle forsøke å løfte blikket litt fra bare nyhetsbildet i dag, Erling. Det er en litt sånn risikabel øvelse, men vi tar vel sjansen? Ja, vi har jo, Kristian, vi er ikke redde for å... Det jeg tenker på med kunnskap, altså, og da, det jeg sikter til er kanskje historie. Altså, hvis vi løfter blikket litt fra bare nyhetsbildet, men også skuer tilbake i historien, så kanskje vi kan oppdage mønstre som er instruktive for oss i dag, da. Altså, vi har levd i en lang periode med fred og stabilitet og velstand i Vesten, og dette er jo da en epoke som, skal vi si, altså vi kan kalle den etterkrigstiden, men nå er det snart 80 år siden 2. verdenskrig tok slutt, så den stabiliteten fra etterkrigstiden som du og jeg vokste opp med, den er jo i ferd med å bli borte. Altså det er en epoke som tar slutt. Du og jeg er jo født så ikke lenge etter 2. verdenskrig. Altså det var vel bare noen av 20 år fra 2. verdenskrigs slutt til vår fødsel, så jeg husker i hvert fall at da jeg gikk på barneskolen og vi markerte 17. mai og sånn, så var liksom det første man gjorde om morgenen, det var jo å være på flaggheis tidlig om morgenen for å hedre de som hadde falt i krig, altså folk fra sted eller omegn som hadde falt i forsvaret av Norge i 1940. Og da, på den tiden så var jo liksom en betydelig andel av befolkningen, altså et sted mellom tredjedel, kanskje en halvparten, de hadde jo egne minner om 2. verdenskrig, men i dag så er det jo nesten ingen som har det lenger. Så det har pågått en mentalitetsendring, har det ikke det, som vi kanskje ikke registrerer så godt? Ja, det er helt åpenbart, og årsaken er jo selvfølgelig at vi har blitt lullet inn i en sånn velferdsdrøm, da, hvor folk tror liksom ikke noe kan gå galt lenger. Og når noe faktisk går galt, så må du... Det er jo akkurat som når det skjer noen kriser i et eller annet sted i Norge nå, ikke bare i Norge, hele Europa og Vesten egentlig, så er det sånne krisepsykologer. Det virker veldig merkelig for meg. Jeg tenker, altså det er jo tragiske ting som skjer, så det er ikke det at jeg skal... Men altså, hvis jeg for eksempel hadde mistet et barn, da, så ville jeg jo vært nær familien, ikke snakke med en eller annen sosionom fra kommunen. Det er så mye merkelig. Alt skal løses av andre, og folk har glemt historien, og de har rett og slett ikke forstått hvor utrolig godt vi har hatt. Og da mister man også evnen til å bevare tryggheten og den gode økonomien. Og, ja, og dette ser vi jo så mye om i dagens situasjon, og noe av dette kan knyttes tilbake til eldre historie.
Hvis vi skal forsøke å forstå hva det var som gjorde etterkrigstiden stabil og hvorfor den stabiliteten nå svinner, så kan vi kanskje feste oss ved nasjonalstaten. Altså etter 2. verdenskrig så var det jo fremdeles nasjonalstaten liksom den dominerende statsvitenskapelige størrelsen, kan vi si. At de forskjellige landene i Europa førte en selvstendig politikk. Det var ikke samme grad av bevegelser av mennesker over landegrensene. Man hadde selvfølgelig ikke internett, så man fikk jo ikke så mye informasjon om hva som skjedde andre steder i verden. Mens, skal vi si, fra årtusenskiftet da, så er jo alt dette her forandret. Det er, altså globaliseringen har på en måte, globaliseringens kaos, kan vi vel si, har erstattet nasjonalstatens stabilitet, og med internett og lavprisflyselskaper og migrasjon, så begynner alt dette her liksom å rakne. Og da er det jeg tenker, altså, er vi i ukjent terreng, eller har vi på en eller annen måte vært her før? Altså det er klart at en del ting er nye, sånn som teknologi og sånn, men mennesket forandrer seg jo ikke, så kanskje vi kan gå både til det 20. og det 19. århundre for å kaste litt lys over det som skjer nå. Jeg vil kommentere bare først en liten ting om det som skjedde etter 2. verdenskrig, som skapte stabilitet i Vesten og en enorm økonomisk vekst. Det var jo også at familien fortsatt eksisterte. Og de kaller det jo boomer-generasjonen, altså fordi at de som kom hjem fra og hadde overlevd krigen, de ville jo gifte seg og få masse barn. Og de bodde i solide familier. Det var selvfølgelig mye galt som skjedde den gangen også. Men hvis du tar for eksempel mørkhudede amerikanere, så var det, de var fattigere enn de hvite, men de gikk i kirken, de hadde familie, og ungene vokste opp med en mor og en far. Men hvis vi går litt tilbake i historien, da, så er det jo, Europa er jo, har jo en lang historie av kriser, men siden bøndene i dag har på en måte står foran i køen for demonstrasjoner, sånn som vi ser i Tyskland og for eksempel, så er det litt gøy å se på hvordan dette har hatt innvirkning på historien tidligere. Og da kan man jo gå til russisk historie for eksempel, og der er det en bok jeg leste i studietiden som jeg bare fant i bokhylla av en eller annen som heter Pipes. Og han skriver det enkelt og greit, at det var topografien som førte til at det var umulig å ha et organisert marked og et organisert system hvor man kunne kontrollere folka. Og da måtte man bruke rå makt, og derfor har russisk historie vært preget av små eliter som har vært rene tyranner. Da. Så da kan du bare ta den russiske revolusjonen, det var jo bare en liten klikk av folk som ikke bodde i Russland engang, noen av dem. Så som Lenin, han tok ikke tog, han ble jo sendt ut fra Tyskland for å dra til Russland og ødelegge landet. Så bøndene hadde jo ingen innvirkning på noen ting som helst. Hvis du går enda lenger tilbake til den franske revolusjonen, så var det jo borgerskapet som gjorde opprør mot adelen, så det var fortsatt den øvre klassen som var i kamp med hverandre, mens og så kan du jo, hvis du hopper enda et skritt videre, så var det jo revolusjonen i 1848 til 51 omtrent, som var et opprør som var bondestyrt.
Det var det første bondeopprøret. Fordi at, ja, jeg kan ikke nå, tale detaljene. Nå åpner du veldig mange perspektiver her, Erling, hvis vi kan feste oss med dem litt sånn ja. Etter tur. Så vil jeg gjerne starte med å gripe fatt I det du snakket om, at familien fremdeles eksisterte for ikke så lenge siden, og at du kan si det kristne verdigrundlaget fremdeles var dominerende da, en viktig kulturbærende faktor på en måte som vi vel ikke kan si at det I nærheten av I samme grad nå lenger. Og jeg vil gjerne knytte det opp mot grunnleggelsen av forløperen til det som skulle bli EU. Altså etter andre verdenskrig så dette her var vel kanskje I amerikansk regi så ble det grunnlagt noe som man kalte for kull- og stålunionen som ble forløperen til det europeiske fellesskapet som altså da fikk forkortelsen EF og siden til den europeiske union da for, på 1990-tallet EU som vi har kalt det siden altså en parentesmarked det interessant at når man grunnlegger en kull- og stålunion I Europa rett etter andre verdenskrig, så illustrerer jo det hvordan man på den tiden forsto hvor viktig energi var. Ikke sant? Energi og strategiske råvarer, samarbeid om disse tingene var det som skulle garantere freden. Og de seks grunnleggende medlemmene var jo som kjent Tyskland, Frankrike, Italia, Belgia, Nederland og Luxemburg. Og da det jo særlig de tre første som viktige, altså de mest folkerike statene I det kontinentale Europa, Frankrike, Tyskland og Italia. Og de som var sentrale strateger, ved grunnleggelsen av kull- og stålunionen, det var jo Robert Schuman, Konrad Adenauer og Alcide de Gasperi, og de var vel tradisjonelle kristne, alle tre, var det ikke det? Altså, I hvert fall flere av dem, to av dem I hvert fall. Og om ikke annet så var de I hvert fall ikke på noen måte antikristne eller relativister. Så hvis, når vi da spoler frem da, noen tiår til man får denne unionstanken og man skal lage en europeisk grunnlov, og så sier Pave Johannes Paul den annen at dere nevner en hel masse ting om unionens grunnlag I innledningen til dette utkastet til grunnlov, men dere sier jo ikke noe om de kristne røttene, men det vil man ikke vite noe av. Det skulle liksom... Det skulle avvikles det, der og da. Ja, man har liksom glemt barndommen til Europa. I gamle dager så het det jo ikke Europa, det het jo The Christendom. Sånn som under korstogene og sånt tilbake. Og det var jo fordi at jeg jo, som du vet, ikke kristen. Men det betyr ikke at jeg ikke verdsetter den kristne kulturarven. Som har bygd verdenshistoriens mest fantastiske sivilisasjon, som nå I ferd med å ta livet av seg selv. Og dette forsto alle, og dette har jo også mye, når det for eksempel tar korstogene da, når de var nede I og slåss for å prøve å gjenvinne området rundt Jerusalem, som jo var okkupert da, så det var jo forsvarskrig egentlig, bare tidsperspektivet gjør at det var litt forsinket, så ble jo alle de som kom dit, de ble kalt frankere, for det var jo franskmenn som var I fronten av det første korstoget. Så det var ingen som sa europeere eller korsfarere eller noe sånt, og det var frankere. Og dette glemt helt ut. Og nå det jo ikke, nå jo kristendommen som ledende religion jo erstattet av alle disse nye postmoderne religionene som vi I dokument jo veldig opptatt av, altså klimareligionen, kjønnsreligionen og så videre. Og resultatet ser jo foreløpig ikke så veldig lovende ut, kan man jo si på en forsiktig måte.
Det er interessant det der du tar opp med at det er mange som ikke selv er troende eller kristne eller spirituelle på noen måte, men som likevel da anerkjenner kristendommens betydning i sivilisasjonens utvikling. Og, vi snakker jo ofte, ikke minst redaktør Hans Rustad, om kristendommen, og da er det jo sånn at vi forlanger jo selvfølgelig ikke at folk skal tro eller være kristne, men det er jo en ting som pave Benedikt den 16. var inne på, og han sa det kanskje ikke rett ut, men jo, han gjorde vel det også, at man kan erkjenne at et samfunn som er bygd på kristendom er bedre enn et samfunn som er bygd på islam, uten selv å være kristen. Og da, det er jo en form for anerkjennelse der Benedikt sier, eller sa, at du trenger ikke tro på Gud, men du kan jo leve som om Gud fantes, ikke sant? Altså det er, jeg er sikker på at det var ikke alle som var like inderlig troende på de Gasperis og Adenauers og Schumanns tid heller, men det var liksom en, det var bare en selvfølgelig del av hvordan ting hang sammen. Det var liksom kulturelle betingelser som man bare tok for gitt og satte ikke spørsmålstegn ved det. Ja, det var liksom, skal jeg si, luften man pustet i, men nå er det jo ikke den luften vi puster i lenger, da, kan vi si. Og, så det er kanskje noe av grunnen til samtidens store forvirring. Når det gjelder kristendommen så, og paver, så kom jeg akkurat nå på at i 1891 så var det daværende pave Leo den 13. Han skrev en syklika som het Rerum Novarum, der han tok opp sosiale spørsmål og arbeiderspørsmål, hvor han forsøkte å komme med et slags svar da, på kirkens svar på klassemotsetningene mellom overklassen og underklassen. Og overklassen var jo da selvfølgelig industriherrer som den industrielle revolusjonen hadde gjort styrterike, og underklassen var arbeidere som levde i veldig stusslige kår. Og det pave Leo den 13. sa, det var essensielt at her behøves det et sosialt kompromiss der arbeidsgiverne må forstå at de er nødt til å gi arbeiderne en lønn som de ikke bare kan leve av, men som også kan gi dem et spirituelt meningsfylt liv. Altså, de må ha tid til noe annet enn bare å jobbe og spise og sove. De må ha tid til å utvikle seg som personer, mens det da var arbeidernes plikt å gjøre sin jobb etter beste evne. Og dette her var jo da en, skal vi si, en reaksjon på en tiltagende radikalisering, altså voldsomme motsetninger som etter hvert munnet ut i både marxismen og fascismen på en måte, som da kjennetegnet, altså en konflikt som kjennetegnet første halvparten av det 20. århundre. Og her er det jeg mener at menneskeheten har vært der før. Altså det vi er på vei ut i nå er noe man har sett før, nettopp i det 18. århundre. Altså når du snakker om 1848-revolusjon, så er det jo voldsomme sosiale motsetninger som ligger til grunn, som har utviklet seg før den tid. Er det ikke det? Ja, det var jo særlig sultkatastrofene rett før som hadde mye å bety. Det her har jo folk sikkert hørt om den potetkatastrofen i Irland, hvor nesten halve den irske befolkningen måtte rømme landet for å overleve. Og det var en total økonomisk krise som førte, og den gangen så var økonomi, det var jo egentlig basically mat da. Men altså folk hadde ikke mat.
Og jo lenger øst du kom, jo verre var det, for der var jo i tillegg heller ikke bøndene frie, ikke sant? Der hadde du livegenskapet, som ja, jeg tror vel russerne var sist ute, det var 1861, hvor de avskaffet livegenskapet, men de klarte ikke å... Det ble ikke så veldig mye bedre, fordi... Det var litt som når slaveriet ble avskaffet i USA, altså hva skulle de gjøre liksom? De måtte jo bare jobbe videre, for det var det de kunne, for det var det de hadde gjort hele sitt liv. Og så fikk de noen kroner i stedet for å få maten. Men det var starten på utviklingen da. Men du, det med Marx er interessant, som du nevner, fordi at Marx selv, da, han, det var noen franske politikere som erklærte seg som marxister i Marx sin levetid. Og da svarte Marx ganske foraktelig at ja, jeg vet ikke jeg, men jeg er i hvert fall ikke marxist. Altså. Han har jo blitt Marx i seg selv, han var jo bare en... Altså, han hadde jo egentlig ingen betydning i sin samtid. Han bare satt og skrev noen bøker og forkvaklet ideer om historien, hvordan den hadde utviklet seg og så videre. Men han ga dråper til de forferdelige folkene som utnyttet hans tankegang og forvridde den. Og derfor heter det jo ikke, i Russland så var de jo ikke marxister, de var jo marxist-leninister, ikke sant? Og slike ting. Og så, det, men ikke sant, han påvirket mye av det postmoderne greiene også, men de kalte seg heller ikke marxister. Men de har liksom tatt noen av de verste ideene, og så har de vridt litt på dem, og så har det endt opp i, etter min mening, tragedie da. Så det er veldig mange interessante spor man kan gå i her, og jeg er jo historiker, så det er litt vanskelig å fatte meg i kortet her, for å si det slik. Ja, og vi har god tid på radio da, Vertiering. Jeg tenker på disse revolusjonene på 1800-tallet. Altså, i skolen så lærer man jo, antar jeg fremdeles, mye om den franske revolusjonen. 1789, men det som skjedde utover 1800-tallet var egentlig like interessant. Altså, 1789 handler jo da om å avsette monarkiet og kirken som liksom maktstrukturer, men det var ikke sånn at monarkiet ble borte i Europa av den grunn, og kirken forsvant jo heller ikke sånn med en gang, og det var jo, altså monarkiet gjorde på en måte comeback, ikke sant, med Napoleon og første, andre og tredje, ikke sant, og du hadde Habsburger-monarkiene sånn, og du kan si det var monarkiene som på en måte var symbolet og overhodet for de, skal vi si, besittende klassene. Da. Altså den essensielle forskjellen er jo egentlig økonomisk. Altså the haves and the have-nots, de som har og de som ikke har. Og på et eller annet tidspunkt så vil de som ikke har, hvis de har tilstrekkelig lite, gjøre opprør. De... Og det skjedde jo både i Italia og Frankrike og andre steder, at folk som var antimonarkister gjorde opprør. Altså de var ansporet av en slags nasjonalisme som også hadde rettferdighetstanker i seg, mens den monarkiske strukturen, den var jo egentlig overnasjonal. Altså, den var og er overnasjonal. I dag så er jo ikke monarkiet kanskje så viktig lenger, men når vi ser utviklingen av en global maktelite som har uhorvelige mengder makt, så er det fristende å tenke på det som et nytt monarki, synes jeg.
Ja, her er det litt interessant. Du nevnte jo både Italia, Frankrike og den franske revolusjonen i det du sa nå. Så kan du bare ta Napoleon da. Han, jeg husker ikke helt, men Korsika var jo først under, det heter jo Italia den gangen, men det var vel under Genoa. Og så ble jo Korsika overtatt av franskmennene, og derfor reiste jo Napoleon til Frankrike som 9-åring for å gå på militærskole. Den franske revolusjonen startet jo med borgerskapets opprør, og så fikk vi terroren, og så kom Napoleon, og han rydda liksom litt opp da. Men det som Napoleon sto overfor, det var jo monarkiet. De kunne ikke tolerere en eller annen fyr fra Korsika som sa at enhver menig hadde marskalkstaven i sin sekk. Altså, han innførte jo en, altså, like muligheter ble jo innført under hans styre. Det er masse negativt å si om Napoleon nå, men det at han innførte at det var mulig å komme seg opp og fram, det er hans største merke på historien. Og så i tillegg til at han var kanskje historiens dyktigste general. Jeg tror han var i 67 slag og tapte 6 eller 7 av dem. Men ikke sant, nå i dag så blir det blir forminsket til, jeg så den der nye filmen for Ridley Scott, det er helt tragisk. Jeg sa det til mine barn, jeg så den selv først, da, så sa jeg til mine barn at dere kan godt se den filmen, men ikke tro at det stemmer noe som helst med historien, for at alt blir så perifert. De fokuserer liksom på sexen mellom Napoleon og Josefin mer enn på slaget ved Austerlitz. Det blir så dumt. Men ikke sant? Det som skjedde, det var at han skapte lover som var utrolig mektige og som lever den dag i dag, altså Code Napoleon for eksempel. Det nevnes jo ikke i denne filmen i det hele tatt. Så kan man ta for seg alt han gjorde som var feil. Det er ikke noe vanskelig å finne feil. Men man må jo tenke på situasjonen. Han ble angrepet hele tiden fra alle disse monarkiene rundt seg som ville beholde sin makt. Og det er jo det som er poenget. Ingen ville la Frankrike være i fred. Det var ikke sånn at Frankrike gikk til invasjon overalt hele tiden. De ble stort sett invadert, og så måtte Napoleon iføre seg uniformen og dra ut og kjempe mot dem. Stort sett da. Det var jo unntak her også. Så litt av den samme følelsen har jeg nå, at vi føler, som vi sier, Nordahl Grieg sier det jo, vi er kringsatt av fiender, og det var Napoleon nå på den tiden. Og jeg vet ikke helt hvordan vi skal løse problemene nå, fordi at nå er fiendene også blant oss da. Ja, altså, løse problemer. Historien går vel sin gang uavhengig av hva du og jeg gjør, Erling. Men før vi tar fatt på å løse noe, så må vi kanskje forsøke å forstå. Altså, kan vi si at det er historien som kommer tilbake? Fordi at altså, det tidsspennet vi har tatt for oss nå, altså 1789-1945, det kunne vi jo for så vidt utvidet tilbake til 1618-16. Altså, det var veldig dramatiske tider. Altså, De siste 300 årene før slutten på 2. verdenskrig, det var en tid for masse dramatiske begivenheter, altså kriger, invasjoner, revolusjoner. Så det blir vel da stadig klarere at etterkrigstiden som vi lever i, liksom, som vi klamrer oss til håp om at vi lever i forlengelsen av, den har vært et historisk unntak, altså en parentes i historien som har skapt en illusjon om at man kan oppnå den evige fred, ikke sant? Harmoni, flerkultur, you name it. Men saken er jo at dette er en illusjon om harmoni, men jeg vil fastholde at det er psykologisk viktig at man klamrer seg til en påtvungen harmoni, altså når man ikke ønsker et
et hardt ordskifte i offentligheten, for eksempel, så er det ut fra et ønske om harmoni. Altså man kan ha det innpakninger, man skal ikke krenke og sånn. Men altså, da, hvis man da blir utpekt til å være ekstremist eller antistatlig, så er det noe som gjør at folk blir litt sånn satt ut, ikke sant? Hva? Jeg er jo bare en vanlig fyr, og jeg vil gjerne leve i et fredelig samfunn. Jeg har noen meninger. Altså, så blir man litt sånn satt ut og kanskje kryper inn i sitt eget skal, hvis man... Men det politiske ordskiftet gjennom Europas historie, det har jo tidligvis vært mye mer brutalt, og det har ikke alltid vært den samme samfunnsharmoni. Altså, på den tiden da man begynte å feire 17. mai, så var jo det en fest som arbeiderklassen ikke uten videre aksepterte, og i begynnelsen ikke var med på. Det var jo 1. mai som var deres store dag, så vi undervurderer kanskje hvor store motsetningene var inntil forholdsvis nylig i vår historie. Og da bør vi kanskje ikke bli skremt hvis noe av dette her kommer tilbake. Nei, men du har helt rett i alt det du sier, Christian. Men det er noen store skiller da, med vår tid og gamle dager, for å ta det litt et vidt begrep. Det er jo blant annet internett og den utrolige kontakten vi har med hele verden. Det er jo en helt annen situasjon enn når du og jeg vokste opp. Altså, jeg kan ikke huske at jeg snakket med en kompis på telefon en eneste gang i min oppvekst. Det var jo liksom bare helt utenkelig. Du gikk liksom bort i gata og banket på døra hvis du ville snakke med noen. Det er en ting. Og så har du det med våpen som er tilgjengelige i dag. Da tenker jeg også både militært, da, med at vi lever i en atomverden hvor hvis det virkelig blir en skikkelig krise, så kan konsekvensene bli så store. Eller ikke store, men altså, det er jo utslettelse, rett og slett. Og så det økonomiske systemet som er så tett knyttet sammen, som gjør at det kan sitte en idiot borte i USA og finne på noe tullete greier i en bank, og så rakner hele verdensøkonomien. Så det var jo kanskje fordelen i disse litt eldre tider. Altså, de hadde det mye verre enn oss, det sier seg selv. Men når de opplevde kriser, så var det liksom, de hadde ikke noe valg, og det var ikke mulig å gjøre noe annet enn å bare prøve å overleve. Mens i dag så er det en annen situasjon, og det tror jeg, det er derfor jeg er jo gammel offiser og soldat, og du er jo trent opp da til å være forberedt på krig. Men det var jo en gang hvor du forberedte deg for å forsvare dine egne. Men altså, hvem er det egentlig som man skal forsvare i dag? Det er det som blir spørsmålet, da, for alt er jo alt er jo liksom skrudd sammen. Ja, du vet, når ting begynner å rakne, sånn som vi ser i våre dager, altså nylig så har vi sett et nær totalt sammenbrudd av offentlig transport i Oslo fordi det snør. Altså, det er jo bare et av mange tegn i tiden. Altså, når ting begynner å rakne på mange felter, så setter jo det et eller annet i bevegelse før eller siden. Da. Når det ikke lenger er noen komfortzone å søke tilflukt i, så kan det fort få litt større fart på hjernevinningene. Og disse forholdene som du nå anfører, at vi lever i en helt annen virkelighet i dag, ikke alt det trenger å vare evig. Altså, hvis man først bestemmer seg for at nå skal vi ha en slutt på den fremmedkulturelle masseinnvandringen, og det skjer en radikal omlegging på det punktet, så vil jo det få konsekvenser. Eller hvis EU skulle gå i oppløsning på grunn av stridigheter om energipolitikk eller innvandring eller hva som helst annet, så vil jo
plutselig spillereglene bli noen helt andre, skulle jeg tro. Vi må jo forsøke å bruke fantasien litt, tenke i scenarier og muligheter. Ja da, og her det jo, det har vi jo snakket om tidligere, Christian, at her det jo litt interessant at Tyskland på mange måter står i fronten av kampen mot galskapen, med bøndene spesielt, men også med disse institusjonene som vi har snakket om tidligere, som ikke gjennomsyret av korrupsjon. Og jeg har håp, altså. Det er ikke det jeg prøver å si, det er bare det at man må, hvis man tenker, man må liksom fokusere, man må ta et utgangspunkt, og jeg tror det er viktig å starte med familien og et selvvalgt fellesskap, for at vi får jo hele tiden høre om dette fellesskapet fra våre politikere, men det er et fellesskap jeg aldri har meldt meg inn i og aldri har bedt om, og som jeg har blitt tvunget inn i, og da er det som å sitte i en konsentrasjonsleir. Du kan kalle det fellesskap hvis du vil, men det er jo ikke, da mener jeg ikke bokstavelig talt en konsentrasjonsleir, da, men en sånn mental konsentrasjonsleir. Og det er mange krefter ute, og selvfølgelig Trump blir jo ekstremt viktig her, for han sier jo, han sa jo det nettopp nå i den talen i Iowa, at han skulle levere den største deportasjonen av illegale flyktninger siden Dwight Eisenhower, var det vel han sa. Og selvfølgelig er det mulig, det er jo null problem å stanse innvandringen og sende ut folk som egentlig ikke burde være på våre steder, hvis man bare gjør et par enkle trekk. Man behøver ikke egentlig deportere dem engang, kan bare kutte ut alle stønader, så er de jo borte på 0,niks. Men den politiske viljen må jo eksistere, og det er problemet med parlamentarisme, da. For her får du aldri noe, du får aldri en Trump i Norge, tror jeg. Det er i hvert fall lenge til. Du hadde fått et viktig ord her, altså fellesskap. Det er jo ikke noe man kan konstruere. Det er jo noe av designfeilen med EU, at man bestemmer seg for at nå skal det jo være fellesskap her, så nå henter vi en sats fra en strykekvartett fra Haydn og kaller det for vår hymne. Og man lager et flagg, og man lager noen sedler, og så skal det nå skal vi være venner alle sammen og handle og være miljøvennlige, og nå har vi det veldig koselig og fint i vårt nye fellesskap. Tjohei. Altså dette, sånn er ikke mennesker skrudd sammen. Fellesskap er noe som oppstår når man løser problemer sammen, når man kriger sammen, når man strever sammen, arbeider sammen. Altså man samarbeider i felles slit og strev for å komme seg ut av vanskeligheter, for å oppnå noe, da oppstår fellesskap. Det er ikke noe man kan vedta, og andre verdenskrig skapte jo helt sikkert et mye større nasjonalt fellesskap i Norge enn det var før, ganske sikkert fordi at tyskerne ble en felles fiende, så man må ikke undervurdere dette her. Det er klart, enkeltpersoner kan også påvirke historien i en kritisk retning, altså her er jo hva som skjer med valget i USA blir jo svært viktig. Selvfølgelig, men vi kan jo også tenke oss at de kreftene som nå er i sving da, på det økonomiske området med den globale maktklassen og vanlige folk som blir grovt utnyttet, at det vil tvinge frem noen ganske alvorlige stridigheter, og hvordan de ender, det vil kanskje være litt uavhengig av Trump i det lange løp, da. Kanskje ikke det korte. Så det er interessant at Tyskland da igjen står i begivenhetenes sentrum. Altså nå, det som er spesielt nå er jo at i tysk offentlighet så forveksler man hvem som er radikalt sprø og hvem som er fornuftig. Altså det blir fremstilt som om de som protesterer mot kutt til bøndene, som protesterer mot masseinnvandring, så videre, at det er de som er radikale, og at det er de som
nå sitter i rødgrønne regjeringer som er fornuftige, men det er jo stikk motsatt. Det er, altså, i den grad Tyskland igjen skulle risikere å utløse kaos i Europa, så vil det jo ikke være bøndenes skyld eller AFD sin skyld, men det vil være skylden til folk som Angela Merkel og han som sitter nå, Olaf Scholz og sånne, som insisterer på å fortsette å gjøre de gærne tingene, og som fremstiller de som egentlig er helter som skurker. Det er derfor jeg synes at man må være oppmerksom på at disse bittre stridighetene har vært der før, og det var ikke den som liksom trakk seg tilbake fordi at det falt noen litt harde ord som stakk av med seieren. Altså her, man må være standhaftig og tro på seg selv. Ja, men det er jo det som jeg snakket litt om, det med Katrine i går, og det er jo det at de som er unge nå, helt unge, de gir meg ganske mye håp. For de har liksom gjennomskuet alt det tullet, woke-tullet og alt mulig sånn. Fordi at de, ja, det er mye på grunn av internett da. De sitter ikke og ser på, de ser jo idiotiske ting som blir fremstilt der. Så det er på en måte mitt håp, men det er jo litt ille hvis det er barna som skal redde oss, pleier jeg å si da. Og det med Tyskland, det er jo disse bøndene, i NTB så står det alltid at nei, det er reduksjon i subsidier, men det er jo ikke egentlig subsidier når det er snakk om at de ikke skal betale enda høyere avgifter. Det er jo det handler om, og det er det samme som vi ser overalt. Og nå, allerede før jul i fjor så var jo Sveits ute for eksempel og sa det at de med elbiler, de måtte forvente seg at bilen, den måtte bare bli stående hvis det ble kaldt og mangel på energi. Etter at, sånn som i Norge hvor man har fått hele befolkningen til å kjøpe elbiler. Og nå ser vi jo situasjonen. Ikke noe, bussen går ikke, trikken går ikke, eller T-banen har jo vært sperret i Oslo i dag, på en linje i hvert fall, og flyet går ikke i Tyskland. Det er liksom mange hundre innstillinger. Så da blir vi liksom, da går vi litt tilbake til den gamle historien, da, hvor vi blir fastlåst på et sted, fordi at vi ikke kan bevege oss fritt, sånn som vi har vært vant til hele vårt liv. Og dette kan jo bli ganske interessant å se hvilke konsekvenser det får på litt lengre sikt, og om kanskje folk begynner å vokse. Så hvis vi ikke klarer å vedlikeholde det fantastiske, komplekse, avanserte samfunnet vi har utviklet, og det rakner fordi at det er ingen som står opp og går på jobb, og ingen som lenger husker hvordan man vedlikeholdt det, noe kritisk, så og kanskje det får større virkning enn et hvilket som helst politisk vedtak. Ja. Dette med ordet subsidier, altså språket er interessant. Det påvirker oss, altså valget av ord. Altså kampanjejournalister som de i NTB er jo spesialister på å velge ord som skal gi deg de små mentale dryppene som gjør at du trekker den konklusjonen som de serverer premissene for. Og det. Altså ordet subsidier, altså når du har et skatte- og avgiftssystem som er differensiert fordi at styresmaktene på et eller annet tidspunkt har tenkt at det er fornuftig å differensiere det. Altså, du kan ha høyere eller lavere avgifter på drivstoff. Det er klart, ok, kanskje det er fornuftig å ha litt lavere drivstoffavgifter for den som da driver næring enn for den som kjører for å more seg. Altså det er, når man da på et senere tidspunkt kaller det for subsidier, som om man da egentlig
trekker tilbake et privilegium som da liksom ikke var fortjent, så vil jeg si at man driver ganske grov språklig og mental manipulasjon. Altså, jeg har sett en del sånne kampanjekronikker i tysk pressen senere tiden, hvor man forsøker å konstruere en slags backslash mot bøndene. Og så skrev jeg at ja, de har det egentlig ganske bra. Altså, vet du hvor høy medianinntekten deres er, og har du sett alle de flotte traktorene, ikke sant? Og så ser man helt bort fra at det er mange som oppgir yrke, at det er mange etterkommere som selv ikke ønsker å føre forfedrenes arbeid videre, altså selvmord og så videre. Man må se tvers gjennom dette her, altså. Stole på sine egne instinkter, og jeg tror det er det tyskerne gjør nå, når de ser at altså, når bøndene er i trøbbel, så er vi alle i trøbbel, så hvem er det vi trenger for å få mat på bordet? Det er i hvert fall ikke politikerne, men bøndene, de trenger vi. Ja, vi kan leve av sosionomer. Nei, men det er litt interessant med ordbruken, ikke sant? For du har jo det samme i Norge med Støre-regjeringen sier alltid at de har en så veldig raust strømstøtteordning. Altså, hva i all verden er raust med at du kommer og så stjæler 100 000 kroner av deg, og så får du noen tusenlapper tilbake? Det er sånn de tenker, og det er jo det jeg har skrevet om dette for lenge siden, at det er på en måte velferdsstaten og den tankegangen, sosialdemokrati og alt sånt, det ender opp i en slags selvmordspakt. Da. Fordi at man finner et svagt menneske som man ønsker å beskytte, og empati er jo en god menneskelig egenskap, det er ikke noe gærent med det. Men til slutt så ender du bare opp med at alle skal bare leve av å støtte hverandre, men ingen gidder å jobbe. Og det fungerer jo ikke, ikke sant? Og da er det jo en syklus som kan bli veldig tøff, fordi tenk deg, altså, vi, selv du og jeg, er jo vant til å vokse opp i gode tider, men altså, vi hadde jo kanskje litt røffere barndom enn det barna opplever i dag. Men tenk deg bare på barna. Altså nå, hvordan skal de klare seg? De har jo ikke lært, de kan jo ingenting, de kan jo ikke rydde av bordet sitt engang, etter å altså, sette inn i oppvaskmaskinen, eller, altså, fordi at ingen har lært dem det. Så det er en stor utfordring, og det har jeg hatt som, følt som en plikt som forelder, da, at man må på en måte prøve å gjøre barna sine i stand til å klare seg selv. Det er det store målet. Og ikke, så skal man ha all den kjærligheten og kosen og alt det selvfølgelig også, men hvis man ikke gjør hovedoppgaven sin, så sklir alt ut på et historisk nivå. Da. Og det er jo også tilbake til det med familien, det er jo noe som har endret seg med tiden, og som kanskje er en årsak til mange av de problemene vi ser, og særlig i USA da, med sånn krenkelsestyranni og gjenger som blir sammen fordi at de har samme hudfarge eller har valgt det samme kjønn eller et eller annet sånt nå. I stedet for å ta en tur til byen med far og mor og kanskje en besteforeldre også, for den saks skyld, og være litt uenig om ting, men allikevel at kjærligheten ligger i bunn da. Og det, ja. Sånne ting tenker jeg på, ikke, da. Men jeg har ikke noe... Jeg vet ikke hvem denne oppvåkningen blir verst for. Ja. Altså, når det liksom er slutt på festen, og man må brette opp armene og sette i gang for å klare seg, om det blir for de yngre eller for de mer godt voksne. Altså, det er... De eldste, de har jo gjerne sine fasttømrede forestillinger og ideologiske yndlingstanker som det er veldig vanskelig å gi slipp på. Altså, hvis du sier at du ser mange unge i dag som har mye sunnere ideer, så er det et veldig godt tegn. Kanskje de yngre blir mye mer konservative enn 68-generasjonen, som på en måte har vært våre portvoktere svært lenge. Så
Jeg tenker det å lære dem å putte ting i oppvaskmaskinen, det skal man kanskje være overkommelig hvis de på en måte er mentalt rede da, til den tiden hvor spillereglene ikke er som før. De som er unge har kanskje større mental fleksibilitet for å omstille seg til en ny virkelighet, tross alt, selv om de kanskje mangler litt historiekunnskaper, men det kan de jo også skaffe seg, så vi kan kanskje la det være en sånn avrundende oppfordring, Erling, både til gamle og unge, at se tilbake på det som har skjedd før historien, tenk over saken og la dere inspirere. Altså, man blir jo litt sånn blind av bare å se på nåtiden. Er det ikke det makten også ønsker at vi skal gjøre? Ja, de vil jo ikke at vi skal kunne noe om historie. Jeg har mye kritisk å si om Hegel, men han hadde et fint ord når det gjaldt historien, selv om han også trodde at historien var over, som så mange har trodd. Men han sa at historien gjentar seg ikke, men han går i spiraler. Altså, han beveger seg i sirkler, og så skjer det fremskritt, og noen ganger så går de spiralene nedover. Og det er det som jeg har forsøkt å lære mine barn, da, det er jo akkurat det som du sier, at de må være i stand til å klare seg selv, og så må de ikke tro på hva folk forteller dem sånn helt ukritisk, og da har jeg alltid sagt, det inkluderer også hva jeg sier. Så sjekk det opp, les en bok. Det er jo så få som leser, men det med at folk blir mer konservative, det tror jeg du har helt rett i, og det har vi jo sett i skolevalg og sånne ting. At unge folk har fått nok av det som vi også har fått nok av, for å si det slik. Ja, det er som du sier, logg ut, les en bok. Ikke, altså, hvis man bare fyller huet med de inntrykkene som kommer i nyhetsstrømmen eller i Facebook-strømmen eller hva det nå er, så blir man ødelagt mentalt. Så sett av tid til å fordype seg i ting, slå av og til. Og, altså det, jeg tror det man kan kalle soft skills, altså mer sånne myk kompetanse. Vi har snakket om hard kompetanse, som er fag og sånn, men altså det, den, ens egen menneskelige side er noe man må dyrke i større grad, tror jeg. Det vil man ikke få noe særlig hjelp til av samtiden. Jeg tror vi setter strek her, Erling. Takk for i dag, så sier vi på gjenhør til lytterne. Takk for nå. Takk for nå.